Ja! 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 Jeg må bare holde. Ni dag, ni kikker. Noen må stå med madrass her. Ja. Og jeg går og trenger tightere. Prepare for jikko. Alle la seg syke. Ja, vi la sånn over fem så mange, og så vi stod sånn halv to. Så det ikke bra. Ikke bra. Men, type ting skjer. Skal jeg og du deber? Ja, meg og du deber. Og så skal jeg gå og trenger tightere nå. Ja, faen. Du har sånne tanker. Du prøvd så gjør det på internet på ferie. Nå. Uno quattro. Nei, faen, det er skummelt, ass. Oi, hvor bra. Malik, hvor er det? Ja. Det var fett. Oi. Det var fem mage. Ja. Jiggle, syk høyde, det går så sykt. Nei, Rolls på noen der andre. Ja, Thomas, se fra når du får jævlig bra Rolls da. Ja, må bare kjøre, det går dritlig. Ja. Den var clean. Nice, ne? Ja, what the fuck? Wow. Det er kolde land. Ja, bra han sett. Ja. Det går. Ja. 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 Nå. Du visste ikke at det slipper opp. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Skal jeg slå ned meg? Neida. Er det mitt kamera? Nei, det fungerte. Fresh. Tish. Jeg var bare rundt det siste jeg bare. Nå skal jeg riffe for en bra ting. Brått brein og fillers eller noe. Få se. Nå er jeg på champen, så nå skjer det hype ting. Jeg kjørte akkurat riff litt, så han... He better do something good. Ja. Nå skal jeg gå vise om denne sendingen du er på det ekstra land. Så skal du stemme på det ekstra land? Ja. Håper jeg klarer det. Mitt chillen. Hvordan gjør du det? Ok, hvor er det? Det er veldig dårlig. Ruff prep igjen, så tre må man skå this. Brått. Standing. Hvor er hol i hjørnet? Det er sånn feil vei. Nei. Lett stem. Tror du det? Ja. Stem, søstem. Jeg tør ikke, ass. Det er dritt. Jo. Alvin drar nå. Han kommer tilbake i morgen. Så er det lettis. Skarf 23-3, ja.
Nå er det lov å kjøre det. Ha det! Hva faen da? Nei, hva? Jeg skulle ikke kjøre en gang. Stem! Ja! Det progression i hvert fall. Åh, sketch. Ja. Ja. Det er bra, ja. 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 Åh, ja. Det kunne gått der. Ja. Ja, det lar jeg meg fra det. Oi faen! Jeg ser ikke en dritt! Ja! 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 Let's go! Let's go, vi gjorde det! Yes! Å faen! Yes! Yes! Å, endelig! Tripp! Helt sykt! Nesten land, da. Rumpe. Ok, jeg tror folk der beholder jeg. Annie brakk nesten ankeren. Jeg kødder ikke Annie. Det var sånn 5 centimeter hun har brakk ankeren. Det går ikke. Jeg kan aldri bøye det da. Fy faen, helvende tatt. Jeg må sitte på busken, så jeg er kødder ikke. Gjør en dubside. Det ser ut som det er dritøyt oppe. Åh, søren. Jeg zoomer litt lenger ut. Milla driter. Hva gjør vi nå? Vi har min ekon på brygge her. Random brygge. Random brygge, ja. Hva gjør du? Pisseflip. Har du vlogget? Oi! Der var du! Skal du gjøre det igjen? Ja, jeg må det. Da skal du gjøre det igjen, ass. Jo, kjør da, mann. Jo.
Hæ? Ja! Du får surprise på klippet, ass! Det gøtt, det sånn blåst. Nå skal vi ta den trampen! Åh, let's go! Jeg finner meg midten i kort. Ja! Åja, holy just happens moment. Ja! Ok, nå er vi ferdig å bade. Vi har demontert mini-trampolina. Og nå skal vi hjem. Ikke dra, skal ta på jorda til bare litt lys. Men jeg koker makka ned fra stranden da. Det går. Det er jævlig bra. Ja. Med matten på. Ja. Det er meg, bro. Det er meg, Gud. Det er lett å gå med så blir det. Ja. Jeg har ikke tatt på julmappa. Klokka er sånn over 11 på bare i år. Og så på her. Det er nok ikke gud, men det er sånn rar. Hvis springer seg bak, så er det ikke en drit. Blanksyn strekker seg drit med. Han føles løs. Jævlig løs. Steffen prøver ikke å bonus. Skjønne, man mister faktisk ikke en drit høyde. Det er den beste julen jeg har vært på, liksom, nesten. Ja. Det er sånn mye bedre enn vanlig jul man kan hoppe på, liksom. Det er insane. Åh, det er sånn 1000 ganger billigere. Nei, nei, ass, min. Oi, faen, det er litt rart. Nei, du, jeg har veldig lagt den. Det er ikke god. Nei, men jeg tror det kan skje noe mer nå, men du skal ha en high series i morgen, skal ikke det enda? Jo. Godt kvinnkabon, ass. Men han er sånn, du får si sånn, jeg har blitt mye.